Hallå, jag hör mig. Ja. Jag var inte med hos bror min i stad, så jag tänkte se om du var hemma, men det var mörkt här nere, så. Ja, jag är uppe. Ja, hvordan er formen? Ja, jeg er ikke så veldig hjemme. Ja, det vil si du har mageplager, eller? Ja, det var det, men. Ja. Sånn, da har jeg fått stekt meg pizza. Jeg sier en Grandis. Jeg var med meg i sted og var til handa for broderen, så han samtidig med kjøkken som kameraet min hadde kommet hjem fra sykehuset, det hadde han ikke. Men jeg fikk kjørt opp og handla for broderen, og så kom jeg opp mellom de leilighetsbygg kompleksene da, som jeg må kjøre gjennom for å komme ut på veien igjen. Og så det jeg kjører pent og rolig, og så prøver å bygge meg moderat fart opp til 20 km i timen, så slipper bakhjulet mitt, og så får jeg en sånn piruett på 180 grader. Og så sklir ræva innover, og da får ikke jeg holdt igjen vekta, så sklir jeg også sideveis. Men det skjedde ikke, det skjedde fort selvfølgelig, men ikke så fort at jeg slo og skadet meg. Men at jeg sklei bare og sakte ned i bakken, men det gikk såpass fort at at ikke det, hverken fort eller sakte alt, jeg vil si, det var en mellomting, men jeg fikk ikke noe vondt, jeg har ikke noe blåveiser eller blåmerker eller noen ting. Jeg forstrakk med muskelen under låret der nå, jeg sjekket speilen og tok noen bilder for å se om jeg har noen sår. Det er ikke sår, men blåveiser, men det hadde jeg ikke. Ellers gikk det greit, så når jeg kom hjem, parkerte jeg, og så hei frem av de tingene jeg skulle ha inn i kjøleskapet. Satt i gang ovnen, og så sendte jeg en melding til kameraten min, og så ringte jeg han opp etterpå. Og han er fortsatt på sykehuset, og han fikk sitte litt på dass da, men han fikk ut bitte litt, men han fikk ikke, han vet ikke hvor mye som er inn der, fordi de ser ikke noe på røntgenmaskinen, de ser ikke noe på sånn der MRI, eller sånn ultralyd heter det. Så de mener bare at han antageligvis er redd for at han har noe, at det har blitt verre da, eller at det er noe, at det er noe at han er redd for at det skal skje noe mer. Det vil si at han har hypokondri eller noe, for at de har nekta at han har forstoppelse nå da, etter alle de klisterede greiene han har fått. Men som sagt, jeg blir jo sår i ræva og i tarmene og sånt nå. Så han kan jo ha blitt betent der. Han sa det at han i flere, ja, i flere år da, i perioder så har han hatt en ubalansert fordøyelse da, det vil si han har hatt noen mindre forstoppelser tidligere, eller litt lettere forstoppelser. Jeg har også hatt noen sånne små, men ikke sånne som har vært varige, sånn som han sin nå. Jeg har ikke handlet på noen sykehus med noen. Men jeg bare sa til han at han burde ta og bruke sånne tarmflora-tabletter, eller sånn tarmflora-drikke som han får taket på Sunnkost eller på apoteket. Jeg er ikke sikker på navnet på de. Men han burde kjøre en sånn detox-drit, så han får ut masse dritt og avfall fra kroppen. Og så tar han tarmflora-greiene. Men han husker før at han fikk tak i sånne multivitamin, sånne drikke, sånne små flasker, vet du, med masse, som minner om yoghurt. Men han, de er sinnssykt mye vitaminer i. Han har tatt det på sykehus nå. Og fire sånne kostet 140 kroner på Vinmonopolet, sier jeg. Apoteket. Vinmonopolet, ja. Men jeg sa han til han da, når du kom hjem,
så kjøper du med noe sånt som du har, så får du booste opp systemet igjen, så blir du nødt til å få immunforsvaret ditt opp på toppen nå, for at magen, hvis ikke du har en stabil og frisk mage, så har du ikke et stabilt og friskt immunforsvar heller. For magen er immunforsvaret ditt. Men han fikk beskjed fra legene at han kunne få lov til å være der til mandag. Og hvis ikke han ble bedre da, ja, det får skje når den dagen kommer. Men jeg sa at hvis han blir bedre, så får han reise hjem. Foruten skulle han vært hjemme i dag, men det skjedde ikke noe annet. Så. Men han ville gjerne være ned hos tanta si til mora kom hjem. Nei, i hvert fall mora, hun har blitt flyttet fra sykehus til mulig sykehjem for å bli trent opp der, for det ble hun flyttet i dag. Så han er alene på sykehuset nå, så skal han hjem, som sagt. Og han vil ikke være hjemme alene, så nå vil jeg sende tante si for å være den du har, for å ikke være alene da. Han har sliter med litt forskjellige ting, så da skjønner jeg veldig godt. Og da jeg sa han, den bare ring og snakke med meg hvis det er noe, og så kan jeg komme ned og besøke deg der nede du er da, sa jeg. Og når du kommer hjem igjen etter hvert, så håper jeg han slipper å reise på sykehus igjen. Så han kan bli bra i magen der nede. Utenom det, så det her er midt i helgen, og jeg kan ikke slippe videoen her ut i helgen nå. Mest sannsynligvis ut på uka, så da blir det en av de vloggerne, og så får vi se hva som dukker opp etter hvert, for jeg har selvfølgelig, faren min var inne med at innledet, så fikk jeg klept håret, så da slapp jeg ut med 250 spenn på frisøren der nede, den der, skal ikke si noe tett med noe, men i hvert fall de som holder til nede i byen ved siden av Domusbygget der jeg trener, og så har de Asia Mat ved siden av, det er noen som driver den, og de har juksa to ganger mens jeg har vært her nå, så jeg betaler ikke de 5 ørene når de sitter og jukser av og ikke kan ta seg tid til å bli ferdig med jobben og kleppe litt roligere. Så da gjorde han det gratis meg da, så jeg har en sånn maskin som frisøren har, bare den her er med ledning og ikke med batteri da. Så det er egentlig å ha litt luft på toppen igjen, ikke bare nærme hår, også en måned der, så det ser teit ut. Nei, men da får jeg ete her før maten blir kald, jeg vil ikke ha noe. Det er en video siden. Sier i hvert fall ifra om at nå er batteriet snart tomt på fjernkontrollen, så nå må jeg putte inn laderen. Symbolet vekk fra skjermen, ser du. Jeg så på han som stod på slalom, og så hoppet han, så landet han på skuldra og brakk kravbein i. Det så jævlig digg ut. Ja, nå skal jeg ut i snøen igjen. Jeg snører og pakker igjen og noe. Nå gir han søppel, og så ser jeg vel. Jeg skal ut ordne noe. Det er jævlig glatt ut av meg. Ut og handle litt, så broderen. Nå har jeg egentlig filmet oppe i trynet på folk heller. Bråkongen er faen i kassen her. Vi må løpes. Kanskje mye da. Ja.
hjem og lage middag. Jeg fik ikke svar nå. Jeg skal vente og se litt. Ja, jeg har fått... Jeg ringte opp til selve sykehuset og hørte om han var der, men han har blitt skrevet ut i dag, så jeg skal ta en prat med han, og snart skal jeg høre hva som foregår om han. Ja, jeg venter og se. Ja, så jeg har kommet til hjem og er bedre nå, eller? Jeg er litt Ingunn da, i hvert fall. Det er vel at du er litt engstig på å være på sånne fremmede steder og sykehus og sånn, og det også kan sette litt sånn rar følelse i kroppen. Det er ikke noe moro å være på sykehuset, jeg skjønner det. Ja, det er bra det da. Ja. Han har kommet seg dit han skal, ned til en i familien. Så han er der til han føler seg litt bedre. Eller han er bedre da, men... Så han får tatt i vitaminen og de tingene der, så han føler seg bedre enn han er nå da. Så. Men i hvert fall ikke på sykehus lenger, så det er bra det. Nå er det bare for han å... Og så... Det blir såpass bra at han kan reise ned på trening etter hvert fall nå. Og nå skal jeg ned på onsdagen igjen selv. Nå er det vær her, jeg orker ikke ut i det. Jeg er så lei av det nå. Men jeg har vært ute nok i det, så... Nå skal jeg ta og lage meg noen middag her, og så får jeg kutte ut. Og det blir... første vloggen i uka nå. Sammenhenges med det jeg har gjort i helgen. Så nå håper jeg... Folk likte det de så på, og så trykk på del, og så subscribe hvis ikke det er gjort allerede, og trykk på bjelleknappen. Ha det godt.